is, kaffe, leker. Det ser ut som det er noen som er godt i gang allerede. Mens vi holder på å sette fram til 17. mai-buffé. Og den buffeen begynner vel om en tre kvarter, tenker jeg. Og så blir det hjemmebakte norske festkaker. Koster du deg fælt? Ja, ja. Koster meg bra, vet du. Øl og pølser, da kan du jo ikke ha det så galt. Her er sånn som skal, gjøres. I'm enjoying too much. Med mamma. Ikke nå, lille venn. Ikke nå. Se her. Nå er det mamma. Sa du tusen takk? Gjorde du det? Smakte det godt? Ja, helt strålende. I solen? Ja. Helt strålende i solen. Var det gøy? Ja, det var veldig gøy, synes jeg. Men det var vel litt... Ja, man kan si vi er stakkars, store, sterke karer. Magnus, today? Well, he is in Mudger. Mudger. Biking. Biking. Gelato? Hmm? Gelato? We have to go. No. It is mountain, off-road biking. Competition. Maria was good playing today. Is it fun? Nei, dette her var et, det var alt jeg fikk. Ikke med til bikkja. Nei, det kostet 20 000. Det var dyrt. Det var 10 på hver. Ja. Hei! Hei. Hvor var det for døgen? Det var godt. Bra. Is it good? Yes. Yeah. Oh. You like it? Like kimchi? I miss kimchi now. You miss kimchi. Kimchi and chicken. I like kimchi. I love kimchi. Me too. Me too. Well, you don't have any kimchi there? Yeah. 시간은 제가 최대한 빨리 이쪽으로 접시 들어왔어. 빨리 했나 말. 에퍼스 했나 말. 그래서 뭐 이번에는 쇼크라. 저를 이미 딱 이미 맞기 때문에
Klarer du det? Hun hjelper deg. Så flink du bare klarer du å sveile ned. Da har du klart. Ja. Kom igjen, Emil. Andre veien. Andre veien. Andre veien. Andre veien. Sånn, ja. Å, det napper og napper og napper her. Da må vi prøve å huske hvem som har vært før, og så til et sammen. Kom igjen, Emil. Å. Klarer du å ta av selv? Ta av selv. Woo! Double! One, two! Now, you will manage one. Oh! So gentle. Nice. Yay! Gira får en second up. Det helt fantastisk kult. En, to, tre. Sammen. I dag gir vi en kjempestor applaus på grunn av den at vi har en fantastisk dag i dag.